Jeg så forbi bilmannen som filmet. Her skal vi se. Just det der. Reimusikk. Reimusikk er i kvelden, ja. Nyhetssendingen. Kun 79. 79, ja. Nei, steder. Skulle. Jeg kommer ikke lenger, for det er Åtvenningsgata her også nå. Skal vi se. Her skal vi se. Ja. Skal ikke jeg opp hele gaten? Kommer ikke lenger hit da. Skal jeg gå? Ja, spør av hele gaten. Grever opp, er det gull jeg grever? Det er gull, ja. Gullgraving her. Gullsand. Gullsand, ja. Det var merkelig å spørre av her nå. Vi kommer ikke lenger, Kvali. Ja, se her nå. Greier meg tiden. Det blir snyggt her. Det kommer kongen i kvelden, tror jeg. Det har vi han. Kommer han. Se her. Det er stengt her. Det var åpent, ja. Det var åpent. Se her. Du kan ikke komme inn her. Kan du stå her borte, Kral? Stå her borte. Stå her borte, som du sier. Stå her, da. Ja, det er sånn her i staden. Vi kan ta med hundene til her. Jeg skal bare snakke litt her med henne. Vent, Kari. Vent litt. Vent, Kari. Vent til to med kongen. Ja, han kan ta litt gull, en gull veving. Hei, er det du som er sjef i dag? Velkommen! Takk. Alt er bra med deg? Er det bodybuilder? Ja. Hvis faen det... Hei, han er bodybuilder. Det er bra? Ja, så fint oppe scenen, så fint. Ja, for da jeg henter den gitar også. Ja. Det er for design. Fantastisk. Ja, det er fin. Den Oscar, sånn skal det være. Hva så da? Så kan det litt ljus bakover, kanskje. Ja. Sånn lite... Et sånn julpud. Kjøp på 50 spenn. Bak der, ha? Så du, her oppe. Altså, opp der. Ja, det koster ikke mange. Fikse, ha? Takk, hva heter du? Takk. Hva heter du? Ja, Vahid. Hva heter du? Det er du som er sjef, da? Jeg heter, nei, min bror. Ja, det blir fantastisk. Han er hele tiden opptagen, ja. Ja. Ja, det vet jeg. Han er dyktig, han er du. Ja, og den også er reklam. Hva jobber du med? Hva sa du? Hva jobber du med? Hvem? Hva jobber du her begge du? Ja, jeg jobber her også. Jeg kommer i kveld. Jeg skal bare filme i kveld. Mm. Ok. Den fineste dagen. Du, her kan du. Jeg stikker. Ja. Ok. Du kan se på YouTube-senden i dag. Takk så mye. Takk.